Nå passerer vi akkurat Smøgen, og har ikke lange biten igjen til vi skal runde bøya før vi setter kursen mot Skagen. Det blåser opp nå, 12-13 sekundmeter i kastene. Og det er jo det skal blåse i Skagen også, men der skal vindkastene være oppe i 21-22 sekundmeter. Og det blir spennende å se hvordan det går. Da blir det å bare slappe ut mer på Oslo-seil og la det ting blaffere og komme seg gjennom de rossene, tenker jeg. Men det er morsomt så las. Vi har sluppet litt på skjøtet nå, men når vi runder merket så må vi stramme inn og eventuelt slå over på Baber halser. Vet ikke helt hva som vender seg. Skal se litt her på vandrebåterør også. Vi står ikke oppstagen, men vi får jo løft av strømmen hvis vi står videre på syvplasser. Og så kommer vi kanskje litt lengre sørover og kommer på mindre strøm ved Skagen hvis vi gjør det. Så det kan være et alternativ.